Laget til Sørkedalen rideklubb står da totalt med 0 feil etter 2 avdelinger. Ja, har vi ikke lyst til å starte? Inne på banen har vi startnummer 37, Emilie Bjørnov og Franklin Riford Trøbak rideklubb sitt lag. Laget har med seg 0 feil fra i går, og har foreløpig 9 feil og 1 eliminert rytter fra de 3 foregående rytterne. Jeg har vært på.